Antiderivasjon, det er det motsatte av derivasjon. Så vi har en metode i matematikken som vi kaller å derivere. Skal se et eksempel på den. Hvis vi for eksempel har funksjonen f av x er lik 2x i tredje minus x i andre minus 3x, og vi ønsker å derivere den, så skriver vi f derivert av x er lik, og så får vi 2 ganger 3, det blir 6, x ganger i opphøyd i 3 minus 1, som er 2, og så neste ledd, det blir 2x minus 3. Så antiderivasjon, det betyr å gå denne prosessen baklengs. Det vil si, vi starter med en funksjon som kan se sånn ut, 6x i andre minus 2x minus 3, og så er da oppgaven å finne hva vi får her oppe. Det vil si, vi skal finne den funksjonen som gir den gitte funksjonen som derivert. Og det som er litt interessant med antiderivasjon i forhold til derivasjon, er at når vi deriverer, så får vi kun én løsning, men når vi antidereverer, så får vi uendelig mange løsninger. Det virker litt rart, kanskje, men hvis jeg viser en annen funksjon her, for eksempel 2x i tredje minus x i andre minus 3x pluss 2, og vi deriverer den, så ser vi nå at det blir faktisk samme svar her. Fordi når vi deriverer f av x sånn som den står nå, så blir jo den deriverte av den konstanten her. Det blir null. Derfor, så hvis vi skal komme oss herfra og opp hit, det vil si vi skal antiderivere, så vet vi ikke hvilken eventuell konstant som vi skal legge til her. Derfor så sier vi rett og slett bare det at det skal være en konstant der. Vi vet ikke hva den konstanten er, derfor gir vi den bare et navn. Så i stedet for å plusse på 2 her, så kan jeg si at jeg plusser på en konstant, som vi kan kalle for C, der den C-en er vilkårlig. Og hvis vi nå sier at vi starter med 6x i andre minus 2x minus 3, da er alle de antideriverte til den funksjonen vi ser på toppen her. Så det å finne, det å antiderivere, det vil si altså finne alle funksjoner som gir en gitt funksjon som derivert, og da betyr det i praksis at vi alltid skal ha en sånn en konstant med. La oss se litt på det her ved hjelp av en graf. Så vi kan jo studere funksjonen f av x er lik 2x i tredje minus x i andre minus 3x. Og så ser jeg jo på det med pluss c, men la oss først se hva vi ser når c er lik 0. Her er grafen til den f av x uten noe konstant på slutten. Nå har jeg lagt inn en sånn en konstant som jeg i det programmet her kaller for c, som jeg akkurat nå har satt lik 0. Og så hvis vi ser på definisjonen av f av x, så ser vi at her står det 2x i tredje minus x i andre minus 3x, som er funksjonen vår, så har jeg satt pluss c. Og denne c-en her, den er definert som en konstant i programmet, som jeg kan styre med denne her glideren. Så hvis jeg tar tak i den knotten her, så justerer jeg på verdien til c, og da ser vi at funksjonen, eller grafen til funksjonen, flytter seg opp og ned vertikalt. Egentlig akkurat sånn som forventet. Hvis en er såpass fortrolig med funksjoner, så er det å legge til et tall, eller trekke fra et tall til en funksjon, vil si det samme som at grafen til funksjonen
flytter seg vertikalt. Så her kan jeg vise noen forskjellige varianter av den familien med funksjoner vi har vi snakker om når vi snakker om denne funksjonen her med pluss c på slutten. Fordi pluss c på slutten betyr at vi snakker om uendelig mange funksjoner. Og jeg viser en og en av de for hver verdi av c jeg har her. La oss se på den deriverte av den funksjonen her. Skal vi se om jeg kan få fram den. Der har vi den. Det her er grafen til den deriverte til f. Det vil si f derivert av x. Den funksjonen der. Den er lik 6x i andre minus 2x minus 3. Det vet vi. Det så vi i sted. Det er jo den deriverte av den funksjonen her. Og selv om jeg har pluss 0,7 som det står akkurat nå, så opptrer ikke 0,7 her, siden den deriverte av denne 0,7 er 0. Og vi kan også se her at hvis jeg, selv om jeg endrer på c her, så er den deriverte funksjonen, den står stille. Det er kun en løsning på den deriverte. Men, som sagt, hvis vi har denne deriverte funksjonen som utgangspunkt, og antideriverer den, så vil det jo si at vi må på en måte representere alle de løsningene her, som jeg viser en av en av når jeg forandrer på denne scenen. Vi kan snakke litt om ekstremalpunkter, for eksempel. Det der med den deriverte funksjonen, vi ser at den er lik 0 her, ved ca. minus 0,6, og det korresponderer med ekstremalpunktet her, det toppunktet på den funksjonen f. Og samme her borte, her har vi f derivert lik 0, da har vi nok et ekstremalpunkt her på f. Og vi ser at posisjonen x-verdien til ekstremalpunktet vil ikke flytte på seg når jeg endrer på c, i og med at vi kun forskyver grafen vertikalt. Så la meg ta en liten oppsummering på det her. Derivasjon. Da starter vi med en funksjon, og så deriverer vi den, så får vi den deriverte funksjonen. Antiderivasjon. Da har vi den deriverte funksjonen som utgangspunkt, og så skal vi finne fram til hva funksjonen er. Og det her med denne konstanten c, det kan vi oppsummere som en slags læresetning, eller en sannhet om antiderivert. Hvis vi har en funksjon som vi kan kalle for stor f av x, så kan vi skrive hvis stor f av x er en eller annen antiderivert til liten f av x, da kan alle antideriverte til f av x skrives på formen stor f av x pluss c, der c er en konstant.